Ah, er det her du står? Jep. Hva er det du står her og holder på med? Du, jeg står her og tegner det nye kontoret mitt. Jeg synes det kan være fint her og flott design og sånt. Altså. Det står jeg og tegner på det. I den størrelsen her? Ja, det synes jeg passer utmerket. Nå tror jeg du har drukket for mye Møllerstrand i dag, Rune. Mener du det? Ja, ja. Det er ikke dette innenfor. Jeg tror vi heller skal gå tilbake på det gamle kontoret og ta en julehilsen til ansatte og studenter. Ok, ja, ja. Hvis du sier det, så la oss gjøre det da. Yep. Ja, da er vi altså tilbake på mitt ordinære kontor, aktivitetsbaserte sådan. Det passer sikkert rektor ved Universitetet i Bergen bedre. I år så har det vært et begivenhetsrikt år for universitetet, og for så vidt også meg som rektor. Vi har vært til stede i Kina ved flere anledninger, og ikke minst i forbindelse med statsrådens offisielle besøk, og også i samband med statsbesøket til Hans Majestet Kongen. Vi har etablert ganske mange nye samarbeidsrelasjoner som er viktige for våre forskere, men ikke minst med hensyn på studentutveksling. Og det tror jeg blir viktig for oss i årene fremover, ikke minst fordi at Kina er en stor kunnskapsnasjon og i rask voksende takt. En annen fascinerende greie vi fikk med oss i år, det var naturligvis de eldste inntil nå kjente tegninger utført av noe menneske på denne kloden. Og det var altså en stein som ble funnet i Blomus Caves av Henselwood, Chris Henselwood, som sammen med sitt team har drevet utgravninger der i mange år. Nå er jo dette et eget senter for fremragende forskning, Sapiens, fascinerende, utrolig spennende, som stiller de store, grunnleggende spørsmålene. På Universitetet i Bergen så har vi lenge vært opptatt av digitalisering. Ikke minst med hensyn på eksamen og studiesituasjon, men også innenfor administrasjon, og vi tar i bruk robotteknologi for å gjøre administrasjonen vår raskere og bedre. Og på Gartner Symposiet i Barcelona i år så ble nettopp UiB som universitet trukket fram med hensyn på de resultatene vi har vist på digitalisering over hele fjøla i vårt universitet, og det skal vi være veldig stolt over. Og på tampen av året så fikk vi vite at Universitetet i Bergen, vi fikk altså ansvaret på vegne av FN for bærekraftsmål nummer 14, havene våre. Det passer naturligvis vårt universitet alldeles utmerket med den breie og omfattende kompetanse vi har knyttet til havene våre og forvaltningen av det. Det er noe vi er kjempestolt over, og sammen med 15 andre universiteter, ja, så dekker vi alle FNs bærekraftsmål, universiteter spredt utover hele kloden. Studentenes helse- og trivselsundersøkelse viste at faktisk så mange som en av tre studenter, ja, de føler seg ensom. Men vi ser også at mange har det godt på universitetet. Universitetet ligger i en fantastisk studentby, og vi har mange gode resultater å vise til, også når det gjelder helse og trivsel, og det er et utrolig godt utgangspunkt for å utvikle vårt studiemiljø ytterligere. Vi har også utfordringer for neste år, men vi har fått til veldig mye året som ligger bak oss. Og med det så har jeg lyst til å takke alle, ansatte og studenter, for det de har gjort, utrettet og fått til i løpet av året, for vårt universitet, for vår institusjon og for kunnskap. Og med det så ønsker jeg dere alle sammen en fredfylt og god jul og et godt, godt nytt år.